Jeg har nå tatt av litt grann av den massen jeg bruker når jeg lager kakaosukkerbrød, altså vanlig eggedosis med kakao i. Og så har jeg en sånn et jern jeg kjøpte for en del år siden, som lager cake pops. Så nå tenkte jeg jeg skulle prøve å se om jeg fikk til å lage cake pops i det. Da prøver jeg å sjekke nå åssen de ser ut. Ser ganske ok ut. Skal se, der var det i hvert fall én som kom ut. Der var det en bra en. Vanligvis så bruker jeg muffinsmiks og bruker enten om jeg lager det selv eller fra pose. Og nå drev jeg og baka ei sjokoladekake, så da tenkte jeg liksom jeg skulle gjøre det litt lettvint. Ja, nå var den jo ikke så. Skal vi se. Nei, det ville ikke helt. Der var det i hvert fall noen. I tillegg så har jeg en sjokoladekake som har vært i kjøleskapet. Som jeg ikke fikk brukt, som jeg tenkte jeg skulle prøve å lage sånne nye ispinner av. Den skal nå blandes med kakaosmørkrem. Så får vi se åssen det går. Nå har jeg en kås på. Og så har jeg hatt en skvett med fløte, tenker jeg, som jeg putter nedi. Så får vi se, da. Åssen det blir. Da skal i teorien bli omtrent som en sjokoladekake. Tror muligens jeg må ha i litt melis. Jeg hadde en sjokoladekakebunn til, og nå ble det mer sånn real konsistens på det. Hvis du ser. Og så har jeg siste som ble helt perfekte. Som skal ut, og så skal jeg klippe rundt. Som dere ser, så er dette et ganske kjekt slikt lite jern. Som du kan bruke også til å steke danske epleskiver og munker. Og hva man nå ellers kan. Fantasien kan brukes til. Nå har jeg lånt noen sånne former hos snille naboen min, som heter Kjersti. Så får vi se da, om jeg klarer å få til dette. Det skal altså inn. Ok, jeg måtte bare Det skal inn en sånn en pinne. Jeg er ikke så teknisk anlagt, så vi får prøve å se. Der var det én. De var sånn isstørrelse. Så var det noen her som var minier. Nå har jeg bare de samme, så det gikk ikke. Da er det altså slike jeg må bestille. Da får vi prøve to om gangen. Ser dere? Da tar jeg altså slik masse som jeg har laga, som egentlig bare er sjokolade
kake og oboismørkrem som er samlet i ett. Og så putter jeg nedi. Jeg må passe på sikkert at den der pinnen kommer omtrent midt i. Klinete. Sånn. Nå skal det seg i fryseren. Og ligge der noen timer. Så får vi se. Jeg skal gjøre noe. Er at jeg skal ta de peneste av de popsa, og så klipper jeg dem. Dem som er runde og fine. Det jeg skal gjøre nå er å feste sånne pinner i cakepopsa, og for å få dem til å henge fast så må jeg ha litt smeltet sjokolade. Det smelter jeg forsiktig i mikroen. Nå har jeg da smeltet sjokolade. Vi får se om vi får til det. Prøver jeg så godt jeg kan å stikke et høl. Bør å stappe inn litt sjokolade der. Den sjokoladen jeg bruker her er sånn Pals non-temp. Men det går fint an å bruke vanlig sjokolade, kokesjokolade. Skal vi se. Når den nå stivner, så blir det bra. Nå skal jeg ta og sette disse over på et brett, og så skal de inn i kjøleskapet, sånn at de blir kalde. Nå skal jeg smelte hvit sjokolade. Da har jeg en sånn pose med Callebaut hvit sjokolade. Da tar jeg en god slump. Jeg bare smelter i mikroen. Ok, nå har jeg tatt ut altså, av kjøleskapet, og pinnene sitter i. Og så har jeg da smeltet hvit sjokolade, og jeg har tenkt jeg skal prøve å lage den blå. Da har jeg en grillpinne her, så tar vi litt grann. Man må være litt forsiktig. Egentlig bør man ha pulverfarver til dette, men det har ikke jeg. Så vi får se hva det blir til. Til. Opp. Den var litt bløt, den. Vi får se hvordan det går. Nei, det er helt tatt stivning. Jeg tror jeg skal prøve bare et par stykker først, så ser vi. Tar jeg den.
det renner godt da. Da skal jeg prøve å legge den i fryseren. Så ser vi. Ok. Den første den gikk. Så får vi prøve noen andre. Nå det renner også litt grann. Jeg kom på etterpå at jeg hadde faktisk sånne kakaofarver, men husker jeg det? Nei da. Der vet du. Den ble skikkelig rund. En til da, før jeg skulle gjøre det. Skal jeg gjøre slik med alle, og så skal de stå kaldt inn i kjøleskapet til det stivner. Så skal vi ta og pynte dem litt. Hvis man vil ha noe pynt på sånn strø og slik, så må man ta på det snart når det er sånn halvstivt. Blir det helt stivt, så er det for sent. Nå har jeg satt disse her to ut av fryseren, så får vi se om vi får det til. Dette har jeg aldri gjort før, så jeg må ha pinnen presset ut. Og der kom den. Ja. Der. Og en til. Sånne formen tror jeg jeg må kjøpe meg. Der kom pinnen ut. Sånn, og så må jeg finne litt bakpapir. Sånn. Skal vi prøve å se om vi får dyppe dem da, i den siste sjokoladen her. Jeg har ikke lyst til å bruke mer sjokolade på det. Passer på sånn ikke detter av pinnen, tror jeg. Der. Der. Nå skal de stå kaldt da. Ok, nå har jeg da blitt ferdig med cake popset. Og da tenkte jeg skulle pynte dem litt. Da har jeg noe blått sløyfebånd som jeg har kjøpt. Man ser det ikke, men det står handmade. Og så tar jeg opp en sånn her, så retter jeg litt på sjokoladen.
skal ha litt lengre. Mine fingre er ikke så små. Så har jeg noen sånne små snøfnugg. Da tenkte jeg, så begynte de med snøfnugg, og da tar jeg bare også ikke noe kunstig lim, jeg bruker bare vann. Og så bruker jeg den minste. Ser du? Ha på litt vann bak. Fin cake pops. Ok, nå har jeg pynta ferdig. Jeg har tre forskjellige størrelser på snøfnugget. Jeg ser det mangler en liten bånd der. Og da så ispinnene ble også greie. Klipper dem til litt. Rundt. Jeg får litt noen fasten på det. Jeg liker noe bedre cake pops, for jeg synes det blir litt voldsomt at dette her. De er ganske, man ser det ikke, men de er ganske tunge. Da ble det to sånne ispinner. Og de skal jeg også ta så pynte. Med noen snøfnugg. Bare. Oppvaskemaskinen står på her. Jeg må vaske opp. Den bråker litt. Den begynner å bli gammel. Sånn. Og sånn ble det når alt var ferdig. Jeg håper dere hadde litt interesse av å se på mine amatørmessige filminger. Og har en fortsatt fin dag. Hilsen Linda Skaker på Raufoss.